Kan det være her, da? Jeg må sjekke over greien der, altså. Det er mye campingbiler her i jævla her, altså. Det er vel gjerne her. Hei, god dag. Hei. Kan jeg hjelpe deg? Ja, altså, jeg kommer fra Lyknes. Så har jeg en kompis som har en Jura, er det det heter? Nei, det er Jura-mobilen heter det. Det har jeg jo inne, det er for det selger meg. Tysk kvalitetsmerke. Jeg lurer på om han har Jura? Nei, det er nok Jura-mobil, altså. Men du kjenner han igjen hvis du er med meg bort og ser. Ja, men kan jeg kikke av da? Ja. Om det er en såsen som han snakker om. Blir du av deg? Varme nede ved her, du. Ja, du får se. Her er den nest største euren som går an å skaffe. Hvor svær er denne, da? Den er 787. Nesten 8 meter? Ja, men da er den, når den er rett under 8, så er den billig på ferja. Jøss, det var jo skjære grein. Se, det er flott av treet her, da. Ja, det må jeg si, den var flott, da. Hvite seter og greier. Nei, ekte skinn. Ja, en Harald, ser du, han har ikke hvite seter. Nei, det må du ha. Han har tøy seter, he? Ja, det, du må ha ekte skinn. Og så er det sånn en dobbel seng bak der. Og... svære dysj og svære kjøleskap, svære toalett, steikovn. Her, ja. Det er batch i sengen jo her. Ja, vet du, er det en Harald, vet du? Han Harald? Ja. Han har ikke dobbelt seng i sin. Å hjelpe oss, ja, det må du ha. Nei, han har en seng på hver side, ja. Og det, han sier, vet du, at det er så bale, det greiene der når du har en på. Når du har en dobbelt seng, så det er mye kjekkere. Ja, du kan skjønne ha det kjekkere. Ja da. For jeg skal jo ikke være alene. Ja, den var flott. Jeg ble i godt humør av denne bilen. Det må jeg si, oi, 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 han er automatisk på giret nå, den, ja. Ja, da. Ja, flotte greier. Ja. Hvor mye kan du ha i last på han? 850 kilo. Så passer. Ja, ja, det kan ha sykler og alle ting med deg inn i der, da. Ja, det er kjempesvære garasje. Det varer meg vel. Det er til og med sånt at når du skal tømme gråvannstanken, dusjvatten og sånt, så kan du kjøre over kommen, og så kan du se det på kameraene om du er på rette plass. Og så trykker du bare på en knapp, og så tømmer det seg selv. Har han Harald det? Nei, det tror jeg ikke han har, altså, for han har alltid holdt på å digidert han. Og alltid med skaper seg i denne byen. Og det er jo ikke sånn en seng i han, så han er voldsomt romslig, da. Ja, han blir det. Nei, han har seng fremme, og har aldri brukt den. Nei. Aldri brukt den, så han går så, når han går inn i bil. Ja, og kanskje det, vet du. Og han er lovgale meg, så jeg kan jo gå opprest i denne bilen. Ja, den likte jeg, det må jeg si, ja. Jeg ble hisket på den. Han har mye, vet du, når det er steikovn, og vifta i taket har han, og kjøkkenvifta har han, og... så det er mye. Ja, han har alt en bil skal ha, denne. Ja, litiumbatteri har han, han har masse ting, altså. Hva er prisen på han, da? Nei, det er så vidt over 2 millioner. Og nå har vi jo kampanjen på han, for dette er jo en 22-modell, og den er 265 000 billigere enn en 23-modell. Så det er jo kjempekupp. Ja, hva koster en 23-modell, da? Nei, da koster den altså 2,3 millioner. Kan jeg risikere at en Harald kjøper en 23-modell, da? Det kan risikere det, men det er ikke så lett å få tak i euro, vet du, for de er vekkbestilt mesteparten. Men du hørte det, han hadde brukt så mye strøm, han hadde ikke råd til en drit, sa han. Så jeg tror ikke han kommer til å gjøre det. Når jeg ser på denne, og i forhold til den campingbilen vi har, så er det omtrent så går vi fra et utedass til et slott. Det mener jeg, altså. Ja. Jeg sa faktisk feil til det gode. Det er 2,4 vil en ny euro koste for 23-modell. Han steger med 100 000 bare mens vi ser det. Ja, ja, det er inflasjon, heter det. Gud hjelpe meg. Nei, da tror jeg må slå til på den, altså. Men jeg må snakke med konere først. Ja, da, selvfølgelig. Det var hva hun sier. Ja. Navnet mitt er Tom Ingvald Hove. Jeg bruker ikke Ingvald, jeg bruker bare I-en. Så da blir det Tom I. Hove, kan du skrive.
Det er greit. Tommy Hove. Og fødselsnummeret, det er RF 48912. Ja, nei, det er registreringsnummer på den gamle bilen. Hva tid er du født da? Jeg er født i 49. Ja vel, hva dato? Ja, det er 13. februar. Og så er det 5-tall TO i det personnummer. Nei, jeg husker ikke det, men det kan jeg finne av. Ja, gjør det. Ja, så skal jeg ta en dag betenkningstid og skal gjøre det, så hun snakker litt med henne hjemme. Ja. Så vi ikke går helt av hengslene. Kan jeg få låne nøkkel til dette huset hvis vi vil gå bort i kveld og se på henne? Ja, kan skjønne, det er ingen problem. Da kan vi være der alene litt. ja, det er ikke lov å prøve senga. Nei, det er langt ifra. Nei, det har jeg ikke tenkt.